Eksempel én Dette er elektronen. Kommer inn i et magnetisk felt med feltstyrke B er lik 92 milli Tesla. Elektronen beveger seg med farten V er lik 7,0 ganger 10 i femte meter per sekund. Og vi husker på at ladningen til elektronet er jo minus E, altså minuselementærladningen. Dersom det magnetiske feltet har retning inn i papiret Og vi har elektronet her. Farten har retning fra venstre mot høyre. Når jeg lar fingrene følge fartsretningen, og så feltretningen, så ser jeg at tommelen peker oppover. Høyrehåndsregelen gir oss retningen til kraften på en positiv partikkel. En negativ partikkel, som et elektron, vil få en kraft som virker i motsatt retning. Altså vil kraften f-vektor virke nedover. Størrelsen på Gitt ved qf liq vb, altså som absoluttverdi e ganger v ganger b. 1,60 ganger 10 i minus 19 kolonner ganger 7,0 ganger 10 i femte meter per sekund ganger 92 ganger 10 i minus 3 Tesla. Dette skal gi oss en kraft som er 1,03 ganger 10 i minus 14 newton, tilnærmet lik 1,0 ganger 10 i minus 14 newton. Vi regner med tallverdier når vinkelen mellom V-vektor og B-vektor er 90 grader. Altså har vi at F lik Q ganger V ganger B, når V-vektor er vinkelrett på B-vektor. Mer generelt, så som at dersom alfa er vinkelen mellom V-vektor og B-vektor, så blir tallstørrelsen til krafta F er lik Q ganger V ganger B ganger sinus til alfa.